Det er slik at du tror det ikke før du, altså du ser det ikke før du tror det. Sånn er det, du ser det ikke før du tror det. Husker du hva jeg sa for et år siden? Jeg sa at du som jobber med barn må tørre tro at det verste kan skje. Og at du som voksen kan bli mye tøffere til å si fra til politiet hvis du er bekymret. Det er ikke bra nok å sende en anonym melding til barnevernet. Det siste året har jeg avhørt mange barn som har blitt utsatt for seksuelle overgrep. Flere av dem kommer til å ha dette med seg gjennom hele livet, men det er avdekket, og det er satt en stopper for. Ikke alle barn er så heldige. Det du som voksen må gjøre, er å tro at det kan skje slik at du kan møte barnet som utsettes for overgrep. For et år siden så fortalte vi at ikke alle hemmeligheter skal holdes. I dagene og ukene etter det så kom det flere barn og meldte fram sin hemmelighet. Politiet ble koblet på. Redder vi ett barn ved å komme med dette budskapet her, så er det verdt det.